action, altså det som har skjedd, og vi ser her nå, vi bare ser hva som skjer. Her er det skikkelig, her er mordforsøk, her er mordforsøk! Hva faen? Stopp, stopp her, stopp, stopp, stopp! Han er med. Han skal inn i rundkjøringen, sikkert. Ja. Ok. Men... da skal han... vi kan filme gjennom vinduet hvis han skal i rundkjøringen. Eller... ok. Så vi har forbannet ledningen her. Følg meg, følg meg, stopp! Her blir det rolig, rolig, rolig. De kjøper å kjøre på Lars her. Her er det aksjon. Dette må ha mist førekortet for, stopp. Ok. De er på å kjøre på. Dette dokumenterer vi live. Nå er det sprayet inn i biler her, ser jeg. Hva skjer det? Det er aksjon, det er Sian som kjører gelendevagen foran. Hold deg på siden her nå. Følg etter. Det her blir action, altså det som har skjedd, og vi ser her nå, vi bare ser hva som skjer. Her er det skikkelig, her er mordforsøk, her er mordforsøk! Hva faen? Stopp, stopp her, stopp, stopp, stopp! Hva faen i helvete? Svarte, altså.